Søndag 6. september var det samling for utøverne som skal til VM i disco i Bratislava denne uka. Norge stiller med en stor tropp på nesten 70 utøvere. Flere av danserne jakter på nye titler. Madeleine Bjørlo ble verdensmester i disco freestyle i fjor og europamester i disco. Hun er i god form og forventer mye av seg selv i årets mesterskap. Jeg har jo som alltid veldig høye forventninger. Men expect nothing, be ready for anything, så jeg bare, alt kan skje. Så jeg bare for meg å gi mitt beste, så får vi se hva som skjer. Jeg var i sommerferien, så hadde jeg 4 uker i Spania, hvor jeg var annenhver dag på helsestudio, annenhver dag ute og løp. Som jeg da har fått en mye bedre form enn jeg faktisk noen gang har hatt, så jeg... Jeg er i veldig bra form, og den siste måneden så har jeg øvd på dans og turning. Hvordan føler du formen her nå? Jeg føler den er bra. Jeg gleder meg, og det blir spennende.